Noen ganger så er det sånn at du har to ligninger med to ukjente, men de er satt opp på en sånn måte at du har ikke hatt y er likhet eller annet, men alt er liksom bare rota til, og så står det at x og y blir likhet eller annet. Jeg kan vise et eksempel på det her. Og det her eksempelet er hentet fra sirkel 10b på side 47. Og det er oppgave 4179e. Der står det at du skal løse det her ligningssettet. 1 2x pluss y er lik 0. Og ligning nummer 2. Nå skal vi flytte den litt ned. Der står det x pluss y er lik minus 1. Ok. Så det her ser jo kanskje litt vanskeligere ut enn de her to ligningene med to ukjente som vi så på i forrige video. Men i virkeligheten så er grafisk løsning av det her like enkel som for det vi gjorde i forrige oppgave i GeoGebra. Fordi vi kan bare skrive de uttrykkene rett inn her nede, sånn som de står. 2x pluss y er lik 0. Da får man den der linja. Og så skriver man inn den andre ligningen av x pluss y er lik minus 1. Da ser du at du får to linjer i koordinatsystemet for de her, selv om de ikke ser ut som funksjoner. Så hvis vi flytter oss litt ned, så får vi skjæringspunktet til å ligge litt mer midt i bildet. Hvis jeg da flytter det der også litt ned, så ser vi at det er skjæring mellom de to linjene, og det skjæringspunktet kan vi finne akkurat på samme måten som før. Jeg trykker på skjæring mellom to objekt, sånn, der og der. Får vi opp punktet, høyreklikk på det. Og på egenskaper, velge vis verdi. Da får vi opp koordinatene til punktet, og da kan vi skrive at og da kan vi skrive inn løsningen direkte i GeoGebra her. Løsningen er x er lik 1, y er lik minus 2. Ok. Og så kan du da gå og lage sånne små linjer som tidligere, som markerer punktene på x- og y-aksen som den løsningen. Vi har fått egentlig er representert med. Den skulle vi endre til stripla linje. Nei, hva gjør jeg nå? Det skal ikke vise noe der. Der.
Sånn. Og sammen med den der. Tilstripler vi. Så kan vi jo alltid zoome litt inn, så det blir litt større i vinduet her. Men så metoden er jo egentlig akkurat den samme som vi har brukt før, det er bare at det ser vanskeligere ut å løse den her, fordi at det ser ikke ut som funksjonsuttrykk de to ligningene vi starter med. Men det vi gjør er jo bare å skrive inn hver av de to ligningene i inntastingsfeltet i GeoGebra, så får vi opp to forskjellige linjer. Og når vi er kommet så langt, så er metoden akkurat som for løsning av bare vanlig ligning, eller for vanlig løsning av to ligninger med to ukjente. Takk for oppmerksomheten.